Glem alt som heter touchscreen. Nå blir hele verden skjermen din, dersom forskerne ved MIT får det som de vil. Google kaster seg inn i konkurransen om operativsystemene. Vi ser nærmere på fordelene og ulempene med Chrome. Og ordet vaffelrøre får helt ny betydning. Filmekspertene tror at 3D er mer enn bare et blaff, og storsuksessen Avatar kan kanskje tyde på at de har rett. Men hva må til for å lage effektene som kommer rett ut av skjermen inn i stua di? Det spillet der, Rune, har jeg sett før, men det jammen lenge siden. Ja, nå har jeg hentet fram nok en gang en av mine absolutte favorittspill. På tross av at det over 20 år gammelt, dette SimCity, et byggespill der du i gudeperspektiv tar kontrollen over en helt ny by, rett og slett. Du bygger, menneskene lever, og selvfølgelig så har du muligheten til å la katastrofene herje også. Det vil si at du var cirka 4 år da spillet kom ut. Kanskje litt i overkant å gi en 4-åring gudemakt? Ja, du kan kanskje si det, men samtidig så lærer man jo et annet om ansvar også, for hvis man ikke følger med, så går jo byen til grunne, rett og slett. Den typen spill fremdeles veldig populært. Ja, absolutt. Ikke minst fordi at denne karen som lagde dette spillet, Will Wright, han lagde også The Sims, som et spill jeg tror ganske mange nordmenn også kjenner til. Her ser det ut som du virkelig tar kontroll over spillkarakterene. Ja, absolutt. Dette får du detaljkontroll over alle sidene ved livet til en digital karakter. Og det som litt artig at du får et veldig spesielt bånd til akkurat den karakteren du har valgt deg. Og denne typen følelsesmessig engasjement, det noe spillindustrien snakker veldig mye om nå for tida. Men du, Rune, noe helt annet. Liker du touchscreener? Jeg synes det kjempeartig. Touchskjermer har blitt hot det siste året, men hadde det ikke vært enda bedre å kunne klare seg helt uten skjermen? På USAs eliteuniversitet for teknologer så mener de at de har funnet løsningen som skal gjøre deg helt mobil. Dette MITs Media Lab i Boston. Her lager de framtidens duppedings. Hi. Hey, hi. Hi. Chris. Nice meeting you. What is this? If you notice that right now, like currently, we have two worlds. Like we have the physical world that we like to interact always. We always want to become outside, drive your bicycle outside around. But then when we want to get information about that physical world, we are stuck to this rectangle screens in our pockets. We want to get this pixels information out from this screens, rectangular screens, and paint the world with that pixels. Prototypen til Prana Mystery laget ved hjelp av ting du selv kan kjøpe i butikken. En linjal, et webkamera og en liten projektor. So the components are actually very simple. The key technology goes inside software. The computer vision algorithms that we develop that will help us to understand the gestures. I can take your photo by just doing a gesture of taking photo like this thing. You'll be using the world as an interface. You'll be using everything that you interact physically as an interface. A book can be telling you about where can I buy this book cheaper rather than this bookstore or everything. A coffee cup can be an interface or any, that's what we are. Han har fått mye internasjonal oppmerksomhet for patentet sitt som kan være på markedet i løpet av noen år. Projektorer finnes allerede i enkelte mobiltelefoner, men problemet at de ikke særlig lyssterke og bruker masse batteri. Maybe if the light is an issue with you, or maybe you are in an outside environment, you're meeting someone, it will be not convenient for projecting on that person or something that knowing more about, but maybe it can whisper in your ear that only you can hear. So there are lots of augmentation we can think of. What do you think about the possibilities of the future then? In the future, we have lots of sponsors are interested in, even the normal people, I'm getting tons of email about applying this technology in their own field. People from gaming industry, people from education or medical fields, everyone is excited how we can use this technology in their own field. And
I personally think that the field of teaching, field of learning, it's a key field. Tredjefilmene som går på kino nå har fascinert en hel verden, og fantastiske effekter gjør det lett å tro at eventyruniverset I for eksempel Avatar eksisterer I virkeligheten. Men mange har sikkert også lurt på hvordan det mulig å lage bilder til film og datamaskiner som tredimensionale. Atle, det vet du litt mer om. Hvis vi starter med det helt elementære, hva 3D? 3D det som hjernen din og øynene dine gjør hver dag. Vi har som kjent to øyne. De bygd opp på en sånn måte at vi får hvert øyne får litt forskjellig perspektiv av verden. Og på grunn av at de ikke ser det helt identiske begge to, så klarer hjernen din å utifra det og erfaring å tolke hvor langt unna nå det du ser på. Hvordan benytter han seg av den kunnskapen for å få 3D-bilder? Nei, for eksempel som vi ser på modellen her, da, så har vi satt opp to øyne som den samme avstand. Det ca. 6,4 cm mellom hvert øye. Det det på alle mennesker. Det vi gjør da, at vi bytter ut det her øynene med to kamera. Og om de da digitalt, sånn som I dette tilfellet, eller om de ordentlige, så spiller det ingen rolle. Det viktigste øyeavstanden. Og så har du et punkt I midten hvor øynene møtes, eller kameraene møtes. Ja, det punktet da fokusplanet vårt, og det som da blir lerettet eller skjermen du ser på. Og da det veldig enkelt, når du da ligger bak det her lerettet, det blir et virtuelt og et fysisk lerett, og når du ligger bak det, så snakker vi da om at vi ser dybde innover I skjermen. Og skjermen blir da som et vindu, så det blir ikke noen forskjell der I det hele tatt. Trekker du ting ut av lerettet, eller det vil si mellom lerettet og øynene våre, så oppfattes det som at det kommer ut av skjermen. Og da får du ting til å komme nærmere, rett og slett, hvis du flytter det punktet da? Ja, så hvis de flytter rundt på fokuspunktet vårt, så ser vi at øynene våre følger jo naturlig det rundt I rommet. Og litt av det samme blir det her også. Vi litt mer låst, men prinsippene det samme. Ok, men da har vi produsert filmen, og vi har to bilder fra to forskjellige kameraer. Hvordan får vi vist det? Det jo det som den store utfordringen, og der finnes det mange teknologier. Det som vi merker på kino jo at hvis du tar av deg de dumme brillene du har på deg der, så får du et dobbelt bilde. Og det som spesielt med det her, at du har spesielle glass I det her brillene, som kalles polarisert glass, som gjør at du kan med projektoren vise to bilder samtidig, men de vises på en sånn måte at brillene skiller ut, og da får du venstre kamera på venstre øye og høyre kamera på høyre øye. Hva det siste på TV-fronten? Vel, vi har jo allerede snakket om 3D, og 3D absolutt noe av det hotteste på TV-fronten. En annen ting som ligger å luske I fremtiden, for å si det sånn, det man beskriver som 4K, eller ultra high definition. Det vil si en TV-standard der man har 4000 piksler bortover, så har man 2160 piksler nedover. Det vil si at man over fire ganger et vanlig full HD-bilde. Hvor svære TV-skjermen trenger man for å få utnyttet det da? Ja, det var det da. Det her ikke noe vits på en normale 32-tommeren. Du må nok krype over 50 tommer for at det her skal være noe vits. Den TV-en som da Panasonic det her ble vist fram I Las Vegas I januar 152 tommer. Noe som kanskje litt for stort for en vanlig TV-stue, men det funker også I skjermen mindre. Altså. Hvor går grensa for hvor store TV-skjermer vi vil ha da, tror du? Ja, det jo et interessant spørsmål. Altså, stuerommet eller TV-rommet I seg selv setter jo en begrensning for hvor stor en vanlig TV-skjerm kan være. Veggen I seg selv jo I hvert fall en sånn begrensning. Kanskje kan vi se for oss inn I fremtiden at hele veggen en skjerm, og at deler av den brukes til å se media på, og andre deler brukes til widgets og sånne ting som vi kjenner igjen fra datamaskinen vår I dag. Men selve TV-bildet har nok også en begrensning når vi begynner å krype opp mot 50, 60, 70, 80 tommer. Det kjempesvært I vanlig stue. Du sier widgets, det på vei på TV nå. Widgets på vei på TV, og det de store tingene som de vist fram så vidt på CES. Widgets betyr jo på en TV-skjerm at vi egentlig bare viser fram annet innhold over TV-bildet via fjernkontrollen. På en måte TV-en smelter sammen med datamaskinen, hvis du skjønner. Her ser du en Twitter-widget, blant annet. Du kan få siste Twitter-meldinger opp på TV-skjermen din ved et trykk. Det mange sånne ting som widgetsene funker da. Hva slags andre funksjoner det vi kommer til å se på TV-ene?
fremover. Ja, det har ikke skjedd så mye av frem til nå, men på denne teknologi, store teknologimessa I Las Vegas I januar, så sto blant annet Sony og viste frem TV-er som har ganske intelligente funksjoner bygd inn. De har blant annet en alert-kontroll, som sier at de kjenner igjen folk som foran TV-en med et lite kamera. Og så kan man si at nå barnet kommer for nære TV-en. Nå må vi skru ned for det blir for høyt eller det blir for farlig for barnet å være nære TV-en. Det kan også detektere at det ikke noen flere I rommet. Ja, da slår vi av skjermen, da, for da sparer vi energi og sparer panel og sånne ting. Og den tredje tingen som jeg stod og visste frem var lydbiten. Altså, vi vet at dere sitter litt for langt til venstre I rommet, da styrer vi surround-lyden på hele anlegget litt mer imot, sånn at det blir den riktige plassen å sitte I rommet. Mer intelligente TV-er, rett og slett. Hva med innholdssiden? Hvordan vil vi se TV I fremtiden? Ja, interessant spørsmålstilling. I dag ser de aller fleste, eller veldig mange, på det vi I TV-verden kaller for flytkanaler, altså kanaler som bare går og går og går 24-7 på en måte. Når du setter ned, så får du servert det som vi sender. En on-demand-verden der man ber, sånn som man kjenner fra nett-TV I dag, også over på TV-en, en svært sånn realistisk bilde inn I fremtiden. Widgetsene representerer jo også innhold on-demand når du selv vil det. Hvordan fremtiden for kanaler som NRK og TV2 da? Ja, det blir spennende da. Man skal ikke stå her og slå ihjel flytkanaler I de nærmeste årene, men det at flere og flere vil se TV når man selv ønsker det, og når det selv passer seg, og hvor det helst passer seg, det vel liten tvil. Nettguru Martin, du på plass igjen. Det ja. Du har fått en favoritt I den siden Steffen Marquez som du viste meg forrige uke. Ja. Kan du toppe den I dag, eller? Kanskje ikke I ubrukelighet, men I nyttighet og effektivitet, kanskje. Ja. Det første jeg har med forsidene.no. Ja, hva finner du her? Det rett og slett alle avisforsidene I hele landet akkurat nå. Akkurat, så dette dagens aviser? Ja, og det jo fryktelig praktisk hvis du ikke gidder å lese alle landets alt for mange hundre aviser. Et scan gjennom den siden her, så ja, vet du egentlig hva som skjer I landet skjer. I dag. Ja. Det veldig greit. Mm-hmm. Den neste howstuffworks.com, som nok en side som akkurat hva den høres ut som. Hvor du da kan søke opp alt mulig rart og finne ut hvordan det egentlig funker. Ok, absolutt alt. Hvordan ting virker, ja. Ja, for eksempel internett da. Mm. Og da får vi opp litt forskjellige ting om for eksempel bredbånd og streaming på internett. Og da kan, ja. Nå ser vi hvordan nett-TV funker. Ok, men det en samling artikler som bare tilhører den nettsiden, eller det hentet fra hele nettet? De søker også på andre sider på nettet, da. Ja, akkurat. Men de har ganske mange Kjekt sider. Kjekt å ha. Ja, absolutt. Ja. Ok, siste. Og den siste kjempekoselig, synes jeg. Det couchsurfing.com, hvor du da rett og slett tar og legger sofaen din ut på internett. Sofaen ut på internett, ja. Og så kan folk da ta og bukke seg inn på sofaen din. Og så kan du gjøre det samme når du ute og reiser. Så det går an å reise til de sofaene? Det ikke bare for å se bilder av det, men det faktisk sofaer du kan krasje på, hvis du tilfeldigvis... Det en ny måte å backpacke på? Rett og slett. Ja, men tror du... Ja, men det trygt, tenker jeg? Ja, altså, gjennomsnittsmenneske jo et godt menneske. Og det like risikabelt å reise på besøk som å få besøk, så da det kanskje ikke så farlig. Ja, det litt som edderkoppen som reddere for deg enn du for den. Ok, et tips hvis man skal ut og reise I sommer. Yes. Å etterforske et drap kan være komplisert nok, og verre blir det når offeret på uforklarlig vis drept av arsenikkforgiftning. Følg med og se om du greier å løse krimgåten. Det like? Korrekt, detektiv. Kvinne til 20 år. Det tydeligvis til arsenikkforgiftning. Hva heter hun? Anne Iversen. Varm kaffe? Mhm. Men navnet henne helsværre det eneste vi vet. Følg meg. Ingen egnet meldt å savne. Trist. Ta og kjøre en rekonstruksjon. Gi meg en visning av Rockstar, Støggen! Støggen! Det eksamen, Støggen, jeg spenderer!
Det er du som er detektiven, men jeg tviler på at den der har rent mjøl i påsen. Jeg er enig, men ta spol. Hun drikker alene. Ingen tukler med drinken hennes. Hun drikker ikke noe mer. Hun bruker en drøy time før hun tar den siste slurken av whiskyen, og da dør. Jeg antar at også bartenderen døde av giften. Nei, han sitter i avhør nå, i beste velgående. Men begge to ble servert og sommerflask. Dette er en vanskelig sak. Om bare noen kunne hjulpet oss. Om bare noen kunne hjulpet oss. Nei, men det gjelder kanskje å ha litt is i magen. Skjønte du hvordan drapet skjedde? Gå inn på våre nettsider og send inn ditt løsningsforslag. Tre heldige vinnere får hver sin teknovinnepinne i premie. Vi har tidligere sett hvordan en lager 3D-film. Nå skal vi se nærmere på hvor teknologien kan brukes. Milan, hva i alle dager er det du har tatt med i studio? Det her er et ubemannet fly som skal kunne gjøre verdens første take-off landing uten at piloten er fysisk til stede og kan se flyet. Han skal være et helt annet sted. Ja, og her kjenner vi igjen. Det er to kameraer som tar hvert sitt bilde, ja. Og så blir de bildene sendt til en base da. Ja, det er to kameraer, og det går da et bilde til hvert øye til piloten som da befinner seg for eksempel 2 kilometer unna eller en mil unna. Ja. Og dere har faktisk fått litt drahjelp av filmen Avatar, dere? Det har vi. Uten Avatar så hadde ikke vi stått her i dag og snakket om fly og 3D, det tror jeg ikke. Avatar er jo for underholdning og moro, men det finnes jo mange praktiske bruksområder for 3D. Det gjør det. Det å gjøre en arbeidsoppgave, sitte et helt annet sted enn hvor for eksempel dette flyet, som er et ubemannet fly. Hvis du da skal ta en take-off eller en landing med det, så krever det at du har dybdeinformasjon, at du har det samme visuelle inntrykket som om du var til stede i farkosten. Og det går også an å bruke det for eksempel under vann? Absolutt. Masse arbeidsoppgaver som skal løses under vann, og som allerede løses under vann. All bruk av for eksempel ROV, altså en sånn ubemannet farkost, det foregår i dag ved hjelp av et 2D-kamera. Og det er en begrenset dybdeinformasjon du får da, i forhold til det å kunne vurdere avstand, det å kunne utføre kompliserte oppgaver. Så dette tror vi kommer til å ta helt av etter hvert, når 3D nå blir brukt mer og mer. Og nede i studio deres så har dere en rigg tilsvarende den som ble brukt i Avatar, og den har jeg vært og tatt en titt på. Her er altså det ene kameraet bak her, og så står det andre oppå her. Hvordan virker den riggen? Dette er verdens mest avanserte filmrigg for tredimensjonal film, altså 3D-film. Det ene kameraet ser rett frem, det gjør også det andre, men vi har et magisk speil her som står 45 grader vinklet, som gjør at dette kameraet ser verden speilvendt, det andre ser gjennom speilet på grunn av et belegg av titanium. Og der ser jeg faktisk de to linsene. Hvordan er det de beveger seg i forhold til hverandre? De kan beveges sideveis, altså kameras, i avstand mellom kameraene. Nå kan vi gå helt etter 0 mm, og da kan jeg skru bak her for eksempel, eller jeg kan kjøre en motor. Nå skruer jeg manuelt, og nå kan du se at du har en bevegelse der. Nå påvirker vi 3D-opplevelsen til dem som sitter i salen. Hvordan da? Fordi at ved å endre avstand, ved å endre konvergens, fokus og ikke minst zooming, så kan vi avgjøre om ting skal komme ut av lerret, ligge i lerretplan eller ligge bak. Og der har du jo hele magien når det gjelder tredimensional film. Men Milan, den her er stor. Ja. Tror du at vi i fremtiden kommer til å filme for eksempel feriefilmene våre i 3D? Det tror jeg, men ikke med en sånn rigg som det vi ser her, for denne blir for stor og for dyr og for tung. Men det jobbes fra de store produsentene nå med å lage små, kjekke, digitale kameraer som kan filme tredimensjonalt, også ferieturer. Vafler er godt, det kan vi alle være enige om. Men hvor stor innsats vi legger ned for å få stekt noen plater, det varierer litt.
stadig mer av det vi bruker datamaskinen til dreier seg om det som skjer på internett. Hva gjør det med operativsystemene våre? Google kaster seg nå kanskje litt uventet inn i konkurransen med operativsystemet Chrome. Hvorfor gjør de det, Jørgen? Google gjør det her fordi veldig mye av det vi gjør på datamaskinen i dag, det kan vi gjøre på nett. Og der kan vi gjøre det mye enklere. Vi kan gjøre det uten at det skal kreve veldig mye av din egen maskin. Og du har en mye større grad av fleksibilitet. Du har en testversjon, du. Vis meg litt hvordan det er. Her har vi Google Chrome. Og ved å bruke ekstra tjenester, som for eksempel Google Docs, så har du muligheten til å skrive dokumenter, regneark, og du kan redigere bilder på nett, du kan redigere video, du kan lagre ting på egne databaser, og du har full tilgang til det her hele tiden. Mm. Men fra startbildet, hvordan finner du da det programmet hvor du skal skrive dokumentet? Da må du melde deg inn i en egen tjeneste, som for eksempel at du kan bruke Facebook til å ha bildealbum som åpne for venner og kjente. Og det samme gjelder da for tekstbehandling, at du kan registrere deg i for eksempel Google Docs, og har da full tilgang til en tekst, et redigeringsverktøy for tekst, hvor alle kan være inne samtidig, for det blir lagret ved hver eneste bokstav. Mm. Og du kan vise meg et dokument, det ser helt vanlig ut. Ja, det er helt blankt. Du skriver, og det ligner veldig på det som heter Word, som folk flest er vant til. Mm. Det meste er likt, men det skjer på nett. Det er ingenting som skjer hos deg lokalt. Mm. Du sier at fordelen er at det er i skyen, at det er tilgjengelig hvor du enn er, og at flere kan skrive samtidig. Hva er ulempen? Ulempen er jo det at du har det ikke hos deg selv, og det krever også nettilgang. Men nettilgang er veldig utbredt, men igjen, du har ikke alltid nett. Tror du at fremtiden for operativsystemene er å være i nettskyen? Jeg tror ikke at det er fremtiden, men jeg tror det er en del av fremtiden. For det vil få en solid posisjon i årene fremover, men vanlige operativsystemer og vanlig bruk vil fortsatt være populært. I forrige runde av Tekno så etterlyste du flere spill som kunne få deg til å gråte, Rune. Har du funnet det? Vet du hva? Jeg har faktisk det. For i forrige runde så viste jeg også litt av spillet Heavy Rain. Og uten å avsløre for mye, så kan jeg jo si at det var et spill som gikk aktivt inn for å engasjere spillerne følelsesmessig. Og jeg felte faktisk en tåre eller to, altså. Jeg må innrømme det. Men det fikk meg også til å lure litt, da. Hva er det som er spillets egen art? Og da tenker du på hva som skiller spill fra for eksempel film? Ja, akkurat. Og heldigvis, under Game Developers Conference i San Francisco i mars, så møtte jeg en ekspert som i hvert fall kunne prøve å forklare meg hva det hele dreide seg om. You know, we like to, often they say in film, you want to, you know, show, don't tell about something. You know, you want to show a battlefield of a bunch of people being killed or something, versus you just hear about it, like in dialogue. So in games, the example of that is do, don't show, right? You want the player to be constantly doing things, you know, to feel that they're part of the world and they get to make meaningful choices about it, as opposed to just always seeing cutscenes or something like that. So they might be able to do, like, We can show all the things a movie can show, but that's not the best we can do. The best we can do is put the player into the experience and give them some control over it. It's interesting to be able to tap into various emotions. I mean, if we think of any form of art or entertainment, I think it fundamentally is about evoking emotions in the audience or in the gamers and so forth. Like the bond you develop with another character, or a feeling of nurturing something, you know, like you would do when you're playing The Sims. You know, these are things that you're never going to feel like you've nurtured anyone when you watched a movie, right? So when you play a game, you have the ability to have that emotion that you wouldn't get out of art otherwise. And I think, you know, plumbing those depths for us will lead us to, you know, setting ourselves apart and really making meaningful games that are giving players something they can't get anywhere else. And it's no longer the guys who started off with Pong or something in the 60s or 70s, but, you know, you're actually getting folks who have been with games for 20 years. There are loads of kids who have never known a time where there weren't games everywhere. How do you entertain that crowd? It'll be really cool. I think as game writing matures and, you know, the people doing the writing become more mature, it doesn't always feel like a, you know, a lot of the stories we've told have been like the fantasy of a 14-year-old or something like that. And there's nothing wrong with that. And I think some adults do like that stuff. But I think as we get sort of more rich ways to maybe have the fantasy for the 14-year-old and have something that'll appeal to, you know, a 25-year-old woman or something like that. You can bring those two things together in a game and sort of get more players to play it that way because they feel more connected than if it was just, you know, just shooting things all the time. We're storytellers at heart.
So, you know, maybe a few hundred or thousand years ago, you know, people would gather around a fire and somebody would tell a good story and people would come and listen to that. So I think, you know, that's what we're doing. We're just delivering it in a game format with consoles in your living rooms. It's a lot that's been learned. I think there's a lot still to learn from other media, but there's also, you know, not just trying to copy that stuff. You know, we want to figure out the ways that we can, you know, affect an audience in a way that other mediums can't. Så det vil si at spillfremtiden kommer til å inneholde mer enn bare grining. Ja, det hadde jo vært veldig kjipt om vi måtte sippe hver gang vi skrudde på TV-konsolen hjemme. Men jeg tror nok fremtiden vil bringe veldig mange spill som Heavy Rain. Ikke nødvendigvis fordi at det skal være så mye grining der, men fordi de spiller på hele det følelsesmessige registret. Så i fremtiden så tror jeg vi i mye større grad velger spill utifra hva vi vil føle denne kvelden. Neste uke skal vi se at intelligente datamaskiner åpner for Web 3.0. Endelig kan maskinen forstå deg. Forsvaret får nye geværer. Med dem det uhyre lett å treffe blinken. Selv for en programleder. Og hvor kjedelig må en PC se ut? Eller hvor fin kan den bli? For eksempel hvis du Donald-fan? Nå skal jeg vise deg en krimnøtt. Okay. Følg med her. Og så skal du prøve å finne ut hvem som har gjort det. Altså, hvis det sånn Agatha Christie-ting, så må det jo være bøtleren. Bøtleren, ja. Ja, det liksom standardsvar. Det veldig standardsvar. Kanskje det var bestemor, ja. Tjenestepiken. Tjenestepiken, det pleier det være. Dette her etterforskerne, da. Okay. Ja. Det ser litt sånn hardbarka ut, begge to, synes jeg. Eller litt koselig også, kanskje.